Hallo her, jeg heter Nikolas. Jeg er 27 år, kommer fra Bergen. Jeg vil beskrive meg som en person som er veldig energisk. Jeg snakker ofte før jeg tenker. Det er ikke alltid like populært hos alle, men det får poenget frem. Jeg er en mixed breed, halvt norsk og halvt chilensk, som betyr at jeg er litt latino. Nå er jeg spanjol, men vi jobber med det. Most of all så føler jeg meg egentlig mer som en latino enn en viking. Min største negative side er vel egentlig at jeg er litt for glad i drama. Men jeg er ikke en person som spiller noe skittent. I'm no drama bitch, but I will bring it to you if you want me to. Jeg klarer ikke knipse engang. Hører du det? At det ikke er ordentlig knips? Gud, det er en dårlig egenskap å ikke kunne knipse. Jeg vil nok se på meg selv som en menneske jeg kjenner, for jeg jobber som frisør, og i frisørbransjen får du mange mulige forskjellige mennesker plassert i stol foran deg. Tar imot alle før dømmekraften min er motbevist. Jeg har vært i et forhold i snart 10 år. Målet med å være med, jeg har veldig lyst til å vinne pengene, fordi at man vil jo ha barn til slutt. Prosessen med å få barn sånn som jeg har lyst til å gjøre det, da gjør man det via surrogat. Og da skal du betale både et byrå, du skal betale en som bærer, og så skal du betale for egg. Da må man ha en del penger. Så min taktikk er jo egentlig bare å være meg selv, og så håpe på at det tar meg hele veien. Jeg håper jo egentlig ikke at jeg må vise den personen av meg selv som er en superdramaperson, eller dramamaker, eller noe sånt.